Hvis Michael Mayer så ut, er det da spring? Mest sannsynlig språnget for livet og ringt politiet sikkert. Jeg liker jo å tro at jeg har sparskene i ballene og første kniven og bare... Jeg ville ha den spadet på meg hele tiden, så jeg kunne ha skått med. Sprunget så fort jeg kunne. Sprunget? Sprunget for livet. Veldig, veldig fort. Velkommen til Ramaskrik Filmfestival, og det er vel den åttende i rekka. Halloween var super, det var ganske spennende. Det var en bra historie, og det var litt morsomt at de har... På en måte ordnet historien slik at det var 40 år senere, da. Nei, jeg koste meg stort, ja. Jeg hadde et gjeng med 15-åringer som sikkert først som sikkert grøsefilm satt og skvatt rundt meg som gærninger, og så syntes de, ja, det ble mer skremt av meg i år, så jeg hadde det kjempegøy. Det er en veldig underholdende film. Jeg synes nye Halloween-filmen er veldig underholdende. Mye fanservice for oss som har sett alle de andre filmene, så... Så er det noen ting i filmen som er litt for dumt, men samtidig så holder den seg alltid underholdende fra start til slutt, så det er verdt å se det. Selv om det er ikke blant de beste Halloween-filmen, det er det ikke. Men jeg tror veldig mange som kommer til å se den både i Norge og utlandet, så kommer til å like den veldig godt. Var bra? Var det bra? Jo, den var bra inn. Mye bedre enn de forrige gang, skulle jeg ta å si. Veldig underholdende. Anbefales. Men jeg synes det var ganske bra også. Men jeg tror ikke noe på spoiler alert. Så, nei, men jeg synes det var bra. Anbefaler. Nei, jeg synes det var bra. Nå skal jeg skremme meg. Halloween var bare jævlig ekkel.